Sånn ser altså veien ut og utsikten når vi kommer inn I Gildeskål kommune. Vi på roadtrip, det vel siste tur, og vi skal til Indyr skole. Du sliten, Runar? Neida, det her går strålende. Det har vært to hektiske uker, men veldig, veldig mye artig. Og nå det da Indyr skole som står for tur. Det tror jeg blir bra. Ja, på Indyr så venter det cirka 130 elever som spent venter på besøk fra SKS Bodø/Glimt roadtrip. Og vi kommer med billetter og flagg. Jeg tror jeg vi har med litt godis også. Men se, folkens, på utsikten fra roadtrip-bilen. Snø på fjellet, gule fine høsttrær. Rett og slett nydelig. Skal vi konkludere, Runar, med at Nord-Norge vakkert, og spesielt Salten vakkert på høsten? Det har vi jo sett litt av. Ja, det faktisk helt utrolig nydelig. Helt ifra Romfjorden og opp til Hammarøy I Steigen. Helt fantastisk. Det utrolig. Ja, jeg jo ikke født her. Så jeg jo, må jo si at den rundturen vi har hatt i Salten har vært helt fantastisk. Og så givende å se så mye vakker natur. Det jo ikke rart vi innflyttere blir boende. Indyr skole, vi der om cirka 20 minutter. Ja. Da blir det haraball for siste gang. Kan jo tenkes at det blir en roadtrip til neste år også. Ja. Vi ses på Indyr. En siste sak, for de av dere som ikke har fått tak I billetter, så det en siste mulighet. For de av dere som bor på Fauske, så kommer Bodø/Glimt og SKS til å være på Fauske Handelspark. Ja, fra klokka 11 til 14.00. I morgen. Samtidig da så kjører Bodø/Glimt sammen med supporterklubben Den Gule Horde, stor stand foran hybelmarkedet på City Nord, I morgen fra cirka 12. Og da blir de siste billettene delt ut. Nå skal vi gjøre en liten opptelling og se. Hvor mange som her igjen, og tar vi med resten dit. Stemmer, og så det en oppfordring også, og det bruk billetten du har fått. Absolutt. Søndag, Bodø/Glimt, Strømmen, 18.00, fullsatt, flomlys, 3 poeng, opprykk. Be there!